Alô, Bar, och välkommen tillbaka på min kanal. Idag har vi tänkt att snacka lite och spela lite kanske. Ja, vi får se vad sen det blir utöver. Jag ska bara göra nu. Så ja, i tastatur det grejer med. Jag brukar inte akkurat nu. Fyster meg mer å bruke det gamle. Da skal vi spille på Mindtime. Sorry for lag, ass. Det er PC-en, det er ikke meg. Greit, vi tenkte å spille... Nei, dette fungerer bare ikke. Skal se hvis jeg planer litt her. Gratulerer! Det min gamle YouTube-kanal. Jeg håper dere... Sorry. Forresten, guys, se denne videoen her. Ja, det var kult, og så skal dere få se denne her. Det var den de fikk av. De fikk ideen av den videoen her.
Sånn, da har jeg sett på den. Så skal dere... Ja. Det var det, tror jeg. Tror det var det for i dag. Da snakkes vi. Ha det!